På Eidsvoll plass i Oslo var det i ettermiddag en markering mot terrorhandlinger og ekstremisme. Som del av markeringen minner de oppmøtte ofre for terroren på New Zealand og i Nederland. Mellom talerne på Løvebakken var statsminister Erna Solberg. 11 år gamle Zakaria Hussein var også til stades, klar for å svare på spørsmål om islam. I dag står jeg her for å markere og minne min sorg overfor de som døde i et terrorangrep i en moské i New Zealand. Får du mange spørsmål om islam og terror? Det får jeg faktisk ofte. Hva synes du om det? Det er egentlig ganske greit, for da kan jeg jo fortelle folk at islam ikke betyr terror, men det betyr fred. Det er et økende muslimhat som oppleves av folk i Norge, og sånn skal det ikke være. Vi er nødt til å ta ansvar for hele befolkningen i Norge, og sørge for at alle føler at Norge er deres hjemland. Og det er vi ikke sikre på om vi klarer å få til godt nok i hele vårt samfunn i dag. Et nytt kart viser at isdekket i Barentshavet øker, men likevel er ekspertene svært uroa. Du kan lese saken på tv2.no nå.